Pollyanna av Eleanor H. Porter. Lest av Eva Dons for Fono Forlag. Kapittel 1. Junimorgen. Frøken Polly Harrington kom farende ut i kjøkkenet. Vanligvis var hun rolig og behersket, noe hun var stolt av. Hun hadde ikke for vane å forhaste seg, men i dag hadde hun det virkelig travelt. Borte ved vinduet sto Nancy og vasket opp kopper og tallerkener etter frokosten. Hun kastet et overrasket blikk på frøkenen. Hun hadde riktignok ikke vært på Lindebakke i mer enn 2 måneder, men hun var allerede klar over at frøken Polly tok livet med ro. Nancy? Ja, frøken Polly. Piken var høflig og vennlig når hun svarte, men fortsatte samtidig å tørke muggen hun hadde begynt på. Nancy? Gjentok Polly, og nå var hun streng i stemmen. Jeg vil at du skal legge fra deg det du holder på med når jeg snakker til deg. Det er meningen at du skal høre ordentlig etter. Nancy rødmet helt ned i nakken og satte muggen fra seg. Håndkleet satt fremdeles rundt den, og da hun trakk hånden til seg, holdt muggen på å følge med og deise i gulvet. Ja vel, frøken, stammet hun. Jeg skal nok høre godt etter. Hun grep muggen og skjøv den lenger inn på kjøkkenbenken. Etterpå snudde hun seg mot frøkenen. Jeg tenkte jeg kunne tørke mens jeg hørte på, sa hun. For som de kanskje husker, sa de i morges at jeg skulle ta oppvasken i en fart. Polly rynket brynene. Jeg trenger ikke noen forklaringer, sa hun kort. Jeg sa at du skulle høre etter. Nancy sukket umerkelig. Ville hun noensinne klare å gjøre frøken Polly tilfreds? Nancy hadde ikke arbeidet hos fremmede mennesker, men da faren plutselig døde, ble hun nødt til å jobbe. Moren var ikke sterk, og satt igjen med Nancy og 3 yngre barn. Nancy måtte pent ta jobb og hjelpe til med underholdet. Hun strålte som en sol da hun fikk beskjed om at hun kunne begynne på Lindebakke. Det store huset trengte hushjelp. Nancy hørte hjemme i kroken, som lå noen kilometer borte, og visste ikke noe annet om frøken Polly enn at hun var eier av den gamle herregården Lindebakke, og at hun var en av de mest pengesterke kvinnene i bygda. Etter 2 måneder hadde piken oppdaget at frøken Polly var en streng og meget alvorlig dame. Mistet noen en kniv på gulvet eller kom til å smelle i en dør, rynket hun brynene misbilligende. Men hun smilte aldri når noen passet på knivene og lukket dørene stille. Nancy, fortsatte Polly, når oppvasken er klar, går du opp på loftet og gjør rent i det lille rommet der. Du skal gjøre i stand barnesengen også. Se til at du vasker skikkelig og får med deg støvet. Men først må du naturligvis bære ut koffertene og hatteeskene. Dem kan du sette inn i et av kleskottene. Ja vel, frøken. Hvilket kott? Bruk det til høyre. Frøken Polly tidde og sto litt uten å si noe. Men så kom det. Det er kanskje like godt at du får vite det med det samme, Nancy. Søsteren min fikk en liten datter som skal komme hit og bli her. Hun heter Pollyanna Whittier og er 11 år. Hun skal ha rommet oppe på kvisten. Kommer det en liten pike hit? Ropte Nancy. Men frøken, det blir da festlig! Hun tenkte på småsøsknene sine hjemme i kroken. Det fulgte alltid leven og moro med dem. Festlig, jeg tror ikke det er rette ordet. Nå var frøken Polly avvisende i stemmen. Men jeg må selvsagt gjøre som godt jeg kan. Stakkars Nancy ble ildrød igjen. Naturligvis, stotret hun. Jeg tenkte bare at en småjente kunne gjøre det livligere her i huset og bli til glede for dem. Jeg takker for dine gode ønsker, kom det tørt fra frøken Polly. Men jeg tror ikke vi trenger mer liv her i huset enn vi har. Ja, men de er da vel glad for at piken skal komme? Nancy stammet og så ille berørt ut. Polly rettet ryggen, og Nancy kunne formelig se hvor stiv nakken hennes ble. Nancy! Selv om jeg har hatt en søster som var tåpelig nok til å gifte seg og sette et overflødig barn inn i verden, kan jeg ikke forstå at det er noe å glede seg til å få ungen hennes i huset. Det er en masse mas med barn, og dette burde egentlig aldri blitt født. Men jeg vet som sagt hva plikt er. Vask grundig i alle krokene. Så snudde frøkenen om på hælen og forlot kjøkkenet. Ja vel, frøken, sa Nancy lydig og fortsatte å tørke muggen.